Og hjertelig velkommen tilbake til Snøfjong. I dag skal vi ta litt, en liten titt på tech. Jeg skal starte en ny serie i 2019, der vi ser tech. Ok, så som dere så i forrige klipp, så skal vi se på AirPods. Dette er altså de ekte, originale Apple AirPods. Som dere ser AirPods, så er det Apple-logoen her, og ja, det er den. Og så har jeg kjøpt noen på Wish, som da er en clone. Allerede nå føler jeg at den her veier litt mer enn det den her gjør. Men den her er litt større, og jeg har sett på begge to, og jeg har prøvd de ut, og vi skal gå igjennom hvem som er best for prisen. Ok, så når vi åpner disse, så står det designed by Apple in California. Da åpner vi den her, og da ligger proppene her. Som regel så ligger den lader under her, men den har jeg tatt, for den bruker jeg til andre ting. Så når jeg har på musikken, nå skal vi snakke om lydkvalitet. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få det til å funke, men den type lydkvaliteten som er på de proppene er svær. Den er ikke skarp eller sterk, men den er svær, den er brei, hvis du skjønner. Så den tar ganske stor plass, så det blir vanskelig å høre det som er utenfor når du har på en fort 60% eller 50% lyd. Når du da setter puffen i å høre, da vil jo lyden komme ut. Det som er dumt med dem er at de rundt deg hører som oftest lyden fra 50% og utover, mens du hører ikke det som skjer utenfor, så det er jo både en pluss og minus, kommer an på hvem du er som en person. Når du stapper den oppi, så er det som sagt en magnet som drar den inn, og det lyset her, det ser dere, det lyser grønt når de er fulladet, så lyser det rødt når de ikke er fulladet, eller når de lader. Ok, så da tar vi fram de fake. Disse, eller fake klonen, disse kommer fra Wish, det ser du allerede på pakningen, det er liksom, ja, det er de. Du får med en ladningskabel, som er USB-C, tror jeg, ja. Og en litt sånn bruksanvisning. Ok, så dette er de. Foran så har du en knapp, den er på og av, og da har du sånn lysting som ikke er de her. Den viser hvor mye strøm det er på selve powerbanken. Dette fungerer som mer ekte powerbank. Bakpå her så kan du også lade, men det er en annen type enn den her. Du ser forskjellen på størrelsen er, ja, den her er bare rett og slett enorm. Det som også er dumt med den her er at lokket, det går av, og det er sånn dårlig plastikk som føles ut som sånn der påskeeggaktig. Så det er lett å knuse og lett å miste. I tillegg så er de veldig dårlig beskyttet, de bare ligger oppi her. Men det som er bra med de her er at du kan velge forskjellige farger på dem. Du kan få gull som jeg har her, og så kan du få rosa, blå, sølv, hvit, svart og rød. Det som også er greia med de her er at de heller ikke er magnet, men de har en sånn type mekanisme som låser dem fast da. Så det er jo en bra ting. For det andre så føles de bare helt, de føles billig ut, det er ekte plast, og det er ikke noe bra. Og de er enorme. Se på det her. De er helt sykt svære i forhold til disse. Det er fordi det er sånn du connecter den. Du må trykke og holde inne, og det gjør du på begge to for å få connecta. Så du må connecte begge to hver for seg. De her er bare å putte rett i øra, og så connecter de seg. Ok, så når det gjelder lydkvalitet på disse her, da er det slik at det ofte skjer at den ene disconnecter seg, men den andre får bli connectet, og da får du plutselig alt for mye lyd i den ene, i stedet for begge to, ikke sant? Så den ene holder på, den dør hele tiden. Det kan være hvem av dem som skjer. Lyden er sånn sykt skarp, det er sånn. Det er sånn type lyd, det gjør veldig vondt. Og så er det er veldig svær lyd i tillegg, så det gjør vondt. Det er ubehagelig å ha dem i øra, rett og slett. Og det som også er dumt med dem er at de må kobles til hver for seg, så den ene kan ha mindre batteri enn det den andre har, og det vet du heller aldri. Så plutselig så disconnecter den ene seg, og så skjer det ikke. Og Bluetooth-koblingen er jo så dårlig at du ikke kan gå med mobilen i lomma mens du har det i øra. For da er det liksom bare det stoffet som er rundt mobilen, det ødelegger for Bluetooth-connection. Så ja, hvis jeg skulle råde dere, de her som koster mellom 100 og 200 på Wish, alt med dem er ræva egentlig, de ser bare litt bra ut, selv om de også er svære, de har bare en ny farge, det er det eneste som er bra med dem. Mot de her som er ordentlig klasse, kan komme opp i 1700 kroner, da ville jeg valgt de her,
For det er så mye bra med dem du kan gjøre, og så mye. For eksempel når du har det i øra, så er det sånn at hvis du tar en ut, så stopper musikken automatisk. Setter du en tilbake, så starter musikken automatisk. Det er en sånn ting du kan ha, en sånn innstilling som holder dem forbindet hele tiden. Men jeg ville valgt å vente til det her hvis du er en freak, hvis du vil ha noe bra, hvis du vil ha noe som ikke går i stykker fort. Fordi det er en sånn regle her i Norge som sier sånn: kjøp billig, kjøp flere ganger, kjøp dyrt, kjøp en gang. Så når du kjøper billig, så går det til å gå i stykker, og du kommer til å kjøpe flere og flere ganger. Til slutt så blir det dyrere enn ett produkt. Kjøper du ett produkt med en normal og dyr pris, så vil du forholde det og ha det så lenge du klarer å passe på det. Så der har du det dilemmaet. Hvis jeg hadde valgt for deg, så hadde jeg valgt å spare litt mer og få tak i det her. Tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Dette er en ny serie. Vi skal pimpe opp med mye bedre kvalitet og mye bedre lyd. Og alt skal bli mye bedre. Dette var bare en bitteliten bakkebit før 2019 kommer. Tusen hjertelig takk for at du så på.